skal videre til deg, Fabian. Du har også latt deg rive med og dratt på med noe slags dans på en scene I Oslo. Det var faktisk på dansens dag. og det som så fint nå I 2013, det jo at alle har, eller de fleste har en mobil, men da også videofunksjon. Så selv om det ikke TV-kamera til stede, så kan vi få det på tape. Se her. Skjønner hva som skal skje? Det der har jeg ikke glemt, men det hadde jeg håpet alle andre hadde gjort. Det var ikke bra. Jeg skjønner I hvert fall at det der går gærent. Og jeg tror jeg skjønner også at det kommer et kamera opp til tross for at jeg prøver å unngå det. Ja, ja da det gjort. Ja. Da det gjort, Asbjørn. Altså, dette jo et alldeles nydelig forsøk. Da, for at det jo sånn, når en med på den slags type arrangement, så vil du tro at det jo lov å si nei. Og da prøver jo Fabian på veldig intenst og veldig høyt opp til flere ganger. Men så ser jo på kroppen til Fabian Stang at han sier jo nei, men han mener jo ja. Han gjør til og med sånn, nei. Nei. Ok, litt sånn, se hvor utrolig stig tegning jeg har. Men ja, jeg sporty da. Jeg tror jeg tenker hele tiden, ikke kjøre trehjulssykkel, ikke synge, ikke danse. Nei, nei, nei. Dette må bare gå over snart. Men denne, det ser jo uforberedt ut. Var det det? Eller det var helt uforberedt, men hun som hadde det arrangementet, hun en fantastisk kraft. Hun gjør så mye positivt I den bydelen, så det var vanskelig å si nei, men... Hadde vært en litt mindre positiv enn, så hadde jeg klart å komme unna. Men du gjorde det for byen din, Fabian. Jeg gjorde det for byen. Ja, applaus til Fabians dag.